Gro Harlem Brundtland, jeg er next. Jeg er hun som aldri skulle bli noe, ingen press. Kjenner ingen som er sånn som meg, I've been blessed. Kun en vei å gjøre tinga på, alltid finnes. Alltid finnes. Benjamin Adonis, som er min medvert. What up? Yes, han har jeg snakket med, og jeg tenkte jeg må få inn den sterke kvinnelige unge stemmen i Norge. Amen. Du har jo nylig gitt ut et album. Jopp. Og jeg skal være helt ærlig, jeg greier ikke å si det. Prøv da, la meg høre. Kjøye! Bror, du sa at det var... Bror, vet du hva? Jeg skal være helt ærlig, jeg husker bare en Q, en U, en K, en... Nei, det uttales Kjøyskeiga, og det betyr min familie på somalsk. Mm. Det er jo noe tekster om familie, men også, selv om det ikke direkte snakker om familie hele tiden, så er det jo de hun ute og representerer når hun driver på. Jeg har jo også... Alltid med familienavnet på ryggen. Ja, jeg har låta Lion King, så sier jeg jo, jeg sender litt flos til Afrika. Jeg vinner igjen som Serena. Og så kommer det en liten telefonsamtale mellom meg og mamma. Ja. Det er på somalsk, så det er vel ikke så mange som forstår. Men jeg sier jo til henne, jeg sier jo til henne, kan du sende meg nummeret til bestemor, så jeg får sendt litt penger. Så... det er jo, jeg snakker jo en god del om familie, for man må bare lytte litt ekstra etter hvis man ikke får det med seg første gangen man hører gjennom albumet. Hva er ting og utfordringer med å være en artist som du kanskje ikke så på før det virkelig ble realitet? Jeg tenkte jo sånn, det her jo før jeg begynte med musikk, sånn at det livet må jo være dritchill. Og det er jo jævlig chill, jeg sa ikke livet, men det er jo jobb da, på slutten av dagen. Det er jo en jobb, og det er jo det man lever av da. Og som for meg så tok det litt tid å skjønne det. Så i fjor så jobbet jeg veldig hardt med å si til meg selv, jo, nå er det på jobb liksom, og du kan ikke gå ut og henge med venner hver eneste dag. Det er ikke livet ditt lenger. Så ja, det var bare mer vanskelig for meg i starten å se på det som en jobb og noe jeg skal leve av resten av livet mitt. Men nå er vel ikke det et problem lenger? Nei, nå har jeg kommet meg godt i gang, og når man har mennesker som Ali, manageren min, som presser deg og så blir jobben 10 ganger enklere. Men når du da lager en låt som heter Gro Harlem Brundtland, Harlem, ikke sant? Det er Harlem, er ikke Harlem i New York, ikke sant? Jo. Eller, er det det også, ja? Det er det. Okay. Faktisk, når jeg skrev teksten til refrenget og sånn, så tenkte jeg jo litt sånn der, det gjør det 10 ganger fetere at hun heter Gro Harlem Brundtland. Ja. Men låta handler om at jeg sier jo refrenget Gro Harlem Brundtland, jeg er next. Fordi hun er jo en Norges første kvinnelige statsminister. Og hun var jo lege også. Så bare det i seg selv, hun var jo en hard working woman, og hun sto alltid for det hun ville kjempe for. Og bare det i seg selv fucker jeg så hardt med. Du er liksom den første kvinnelige norske rapper som skal virkelig ta liksom hele Norges kingdom. Det er fett at du... Og you are the next queen. Tusen takk. And minister. Minister Obad. Ja. Hvis du skulle vært minister for noe, hva hadde du vært minister for? Absolutt ingenting. Jeg vil ikke ha noe ansvar, ass. Du vil ikke ha ansvar, da... For noe annet enn meg selv og mine. Så jeg er good med det. Det er en så bra bridge til del nummer to. Mm. Nå kommer snart del nummer to av samtalen, men nå tar vi en liten pause. Du har ansvar for mitt liv. Hva har du å si? Jeg behøver mer tid. Jeg hørte den låta, og jeg ble sint. Jeg ble oppriktig, fordi jeg hørte hele albumet. Og det var så bra, det var så bra. Og meninger og alt sånt, det var så solid, og det var... klasse liksom, og så hørte jeg ansvar for mitt liv, ingen ansvar for livet ditt, du har ansvar for livet ditt, og så hørte jeg på låta, først fikk jeg litt usmak fordi jeg hørte det, så jeg hørte ikke på låta, men så dama mi, veldig stor fan av albumen, det vet du, hun har sagt det til deg, men så hun tvang meg til å høre på den låta litt til, hun bare, jeg tror det er noe du kan plukke opp her, og så hørte jeg på den, og så skjønte jeg, det er du som har ansvar for ditt liv. Der er du rett. Da jeg blir veldig fort glad i mennesker, jeg elsker mennesker, og det går fort at jeg blir fort for glad i noen. Og så begynner jeg liksom å ta ansvar da, og så ta for mye ansvar, ja, og så, men det går fort at
den andre personen eller ikke på samme bølgelengde som jeg og så blir jeg såret til slutt. Ja, og hva skjer da, tenker du at hva skjer da? Da går jeg og skriver en låt som ansvar. Da skriver du en låt om ansvar? Ja. Kan du huske hvilke mennesker som du hadde tett på når du skrev den låten ansvar? Om det var... Den låten jo til meg da. Da tenkte jeg ikke på noen andre enn meg. Gro Harlem Brundtland, jeg next.